Hallo YouTube, det her er Vengot på VNG TV. Jeg må bare beklage dårlig støykvalitet på mikrofonen, men jeg må sitte med sånn der ekstern vifte, fordi hovedvifta i PC-en har ryket. Og jeg får ikke brukt sånn noise reduction i Bandicam. Og jeg trengte å bruke Bandicam for å ta opp OBS. Ellers så blir det bare sånn derre doble bilder og dritt. Ok, la oss starte. For at du skal lett kunne ta opp filmer til YouTube, går du på 'Legg til scene'. Vi kaller denne her for 1. Jeg liker å kalle den for 1. Du må jo selvfølgelig ikke Jeg tror ikke du trenger å ha noen scener engang. Men det du gjør, er å gå på 'Kilder'. Så velger du kan velge mellom vinduopptak, skjermopptak eller spillopptak. Hvis du velger spillopptak, så går du inn her. Og så må du oppdatere. Og så finner du League of Legends eller hva du måtte være du vil spille der. Da tar den kun opp fra det spillet. Da filmer den ikke hvis du tapper ut eller gjør noe annet på PC-en mens du holder på. Jeg liker å bruke skjermopptaket, for da tar den opp hele skjermen uansett hva du hører, hva du gjør. Eller du kan velge vinduopptak. Og da filmer den rett og slett bare det vinduet. Altså for eksempel en mappe, internetten din eller kalkulatoren eller Spotify eller ja. Egentlig ganske genialt hvis du har lyst til å f.eks. vise en spilleliste av hva du spiller, da. Så kan du f.eks. åpne Spotify, og så kan du oppdatere her. Så da har du forhåndsvis stream. Og så redigerer du Går du på 'Rediger scene', og så kan du gjøre sånn. Og så kan du ha Ja, altså du skjønner greia, da. Kan du liksom vise hva du spiller, og musikk, eller samtidig som du har spillet i bakgrunnen. Når jeg skal ha spill, og liker jeg å bruke skjermopptaket, da velger jeg bare rett og slett skjerm 1. Når du ser at jeg tar opp skjermen med OBS, så kommer det sånn Det kommer flere bilder av bildet inne i OBS-skjermen. Så det ser litt merkelig ut. Det du alltid burde gjøre, er å gå på 'Sentrer'. Og nå tar den opp skjermen uansett hva du gjør, på skjerm 1. Så kan du huke av forskjellige ting her. Den skjermen som er minst, må være øverst. Så hvis jeg vil ha Spotify her, så må jeg flytte den opp. Og da kan jeg huke av sånn. Jeg kan legge til bilde hvis du har en overlay, f.eks. Tekst kan ha lysbilde fra det hvis du vil ha en GIF-fil som spiller av. Så kan jeg bare Hvis jeg har noen GIF Nei, jeg gidder ikke lete nå. Men uansett, du kan legge til GIF her. Så kan du velge hvor lenge bildet skal vare, osv. Og så kan du ha filmapparat. Da går du på den, og så velger du kamera du har. Oi. Og så trykker du OK, og så dukker vel den opp etter hvert filmkamera. Du burde trykke på sentrer. Kameraet mitt suger noe jævlig, men drit i det. Den sletter vi. Og så sletter jeg det vinduopptaket. Så basically, alt det du trenger, er skjermopptak eller spillopptak. Hvis du veit at du bare skal ta opp bilde av spillet, så er det kanskje greit å bruke spillopptak. Men jeg bruker som sagt skjermopptak. Men da er det veldig viktig å passe på at du bruker Det er veldig viktig når du tar skjermopptak, at spillet ditt står på spillet ditt står på borderless når du spiller, eller så
får du ikke tatt opp, rett og slett, det du skal. Den røde greiene du ser rundt her, det er bandycammen. Den er ikke med på OBS, så du ser ikke noe sånt dritt der. OBS er mye bedre enn bandycam. Men jeg trengte bandycam for å ta opp OBS uten at det skal komme masse bilder i bildet, da. Så du kan jo gjøre en kjapp test. Start opptak. Tar en bilde av skjermen. Hallo! Spiller av. Faen, er dette for noe musikk? Hvem har vært på min Spotify? Ja, nå får jeg sikkert... Jeg bare muter det. Ja. Stopp opptak. Når du har gjort et opptak, så kan du gå på fil, åpne opptaksmappe, trykker du på play, og tada, her kan du altså se skjermen som vi tok opp. Ja, så der ser du, du tok opp skjermen, enkelt og greit. Takk for at du så på, og ha det bra!